Jeg synes bare du har rusket deg. Jeg rekorder igjen fordi det var litt baksnakking på slutten av det. Skal vi ikke ha noe av? Ja, jeg altså. Maran, fant du lute den fyren? Og hvem kaster den jævla smoken? Maran, kan jeg få light plus? Jeg har 24 sikker bare, og jeg har ikke... Og du har skjell, kanskje? Du har skjell. Her. Nei, du. Her, Maran. Her. Sorry. Maran, skal jeg vise deg en loot? Maran, kom hit. Jeg skal vise deg en unbox som aldri har tatt. Kom hit, så skal jeg lære deg en sikkerhet. Kom hit, kom hit, kom hit, kom hit. Det her. Her. Se her. Den unboxen her blir aldri tatt. Den, det er kanskje den mest skjulte ammo-boksen på hele Fortnite. Fortnite? Ja, det heter Fortnite. Skal vi stikke, ja. Eller? Skal vi... Testikkel? Ja, jeg sa ikke død, Morten. Men fant noen lute de han der som døde? Nei. Hvor er hit? Der, ja. Ja, der, ja. Nei, jeg har i hvert fall laget den nye, fordi dere faksa hva jeg visste for noe. Baksnakka. Kan jeg få den? Kan jeg få? En person? Ja, det legger noen som går inn i den. Ok, hvor skal jeg med? Hvor skal jeg til det? Nei, ja, jeg har klart å bygge feil. Ja, jeg tror jeg så fukte på... Marius. Han, Jonathan. Jeg tror ikke han, Jonathan, vil være så god i Fortnite, egentlig. Han er ikke det. Han prøvde å trykke på heal på meg. Faen min, ass. Min launchpad, ass. Min launchpad, ass. Åh, Lorsman, åh. Håper Fortnite legger nytt map med nye våpen. Men, de skal faen må få jetpack da. Det står ikke på den nye skrælingen. Jo, det gjør det. Det kommer jetpack. Ja, men... Martin, skal du ha medkit? Ja, takk. Ja, det går bra. Du kan få komme opp hit. Eller hvis det finnes slurp, så kan det være. Ja, men jeg må ta den så lenge nå, fordi det er sånn, ja. Han kaster en granat på deg. Eller smoke. Pistol. Til du som... Han er sikkert 12 år. Han er sikkert sånn 0... Nei, 07 som bare sitter hjemme og bare... Hva du har for noe? Det var noen som prøvde å snipe meg. Var det det? Blå. Jeg hørte sniperskudd, var det... Martin, gikk den forbi deg liksom? Ja, han gikk sånn rett. Oi, helvete, hvor er du fra? Jeg prøver å se hvor du er. Er vi sikre på deg der? Martin, pass på den andre siden også. Her der, jeg ser han. Hvor er han? Han er bak i bensinstasjonen. Ok. Bensinstasjonen er rett til oss, da. Ja, nå løper han vekk. Nei. Jeg ser han. Impulskanal. Her. Jeg pusher han. Han er vild. Faen. Jeg tok sånn all damage i United. Hva vil du? Gi meg kredit til han. Jonathan døde. Her, hvor i helvete er Jonathan? Han er langt borte der. Martin! Åh, fuck. Ja, jeg kan gjøre det. Hva faen? Helvete, Martin er død. Jeg filmer i denne, boy. Nei, søren! Nei, jeg er redd! Åh, jeg er hila. Vi er i game nå. Ja, jeg dør. Men det beste er på meg. Nei, jeg må jo ha med skyder. Han er så dårlig. Han bak deg, da! Åh, fy faen. Han bak deg med shotgun. Så du han ikke? Så jævlig vi tar, da. Ok, nå stopper jeg videoen.